Hei, jeg Geir fra Hurtigruta Carglass. En steinsprut er tusenvis av små sprekker og bare venter på å spre seg. Dumt i veien, og du må skifte frontruten. Dette kan vi unngå hvis vi reparerer steinsprutskaden. Ikke all resin har den samme kvaliteten. Over tid kan dårlig resin svekke reparasjonen. Hurtigruta Carglass sin eksklusive resin HPX3 er sterkere og holder lenger. Har du kasko eller delkasko, er reparasjonen kostnadsfri for deg som kunde. Og du, gir deg livstidsgaranti på jobben. Hurtigruta Carglass. Skifter og reparerer ditt bilglass.